og god morgen. I dag så tenkte jeg å ha en vlogg. Det ble egentlig ganske spontant at jeg valgte å vlogge i dag. Jeg fant ut på vei til trening i stad at jeg skulle vlogge, så jeg begynte å vlogge litt med telefon, for kameraet mitt lå hjemme. Så ja, men som dere så har jeg vært på trening. Nå har jeg kommet hjem, nå har jeg fått skiftet til pysj. Eller jeg har dusjet, og så skiftet til pysj. Og nå har jeg sett litt på YouTube, og ja, chillet litt. Så ja, så tenkte jeg bare skulle vlogge i dag, bare fordi jeg fikk lyst egentlig. Og den vlogguka gikk jo rett til, ja, gikk rett til helvete. Nei, det var bare det at jeg glemte å filme hele tiden, og glemte kameraet mitt hjem, og det ble liksom aldri noe bra, så da fant jeg at da driter jeg i det. Jeg gidder ikke å legge ut noe jeg ikke er fornøyd med, liksom. Men i hvert fall så tenkte jeg at jeg bare skulle kjøre på med en vanlig spontan vlogg i dag. Jeg er hjemme i dag, og har vært på trening som sagt. Så har jeg vært hos legen, men det er jo ikke noe spennende. Men jeg tenkte i hvert fall at, herregud, jeg klarer ikke å holde kameraet rolig. Men jeg tenkte i hvert fall at, den sol da. Ja, jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle gå og bake banankake nå. Ja, jeg tenkte jeg skulle gå og bake banankake fordi Thomas hadde bursdag nå på tirsdag, og vi fikk ikke feira fordi han jobbet sent, så vi skal ut og spise senere i kveld. Og da har jeg lyst til å bake banankake fordi han ønsket seg kake til bursdagen sin. Men jeg har liksom ikke rekke å bakt faktisk, så da tenkte jeg skulle lage banankake, så da tenkte jeg å ta dere med på det. Og så skal jeg sminke meg litt etterpå, og ja, og så må jeg vaske klær. Eller jeg driver og vasker klær nå, så må jeg støvsuge også. Ja, så jeg har litt husarbeid foran meg også. Så da kan vi heller snakkes mer etterpå, når jeg da har begynt å bake. Jeg begynner å lukte kake. Da har jeg fått satt på meg etter at jeg har fått satt kaken i ovnen. Og så tenkte jeg i hvert fall å sminke meg litt, mens jeg ser på... Vent litt. Hei, Folko. Hei. Ja, nå skal jeg i hvert fall sminke meg litt mens jeg ser på Paradise-kollektivet. Jeg har egentlig sett det før, men jeg begynte å se det på nytt igjen nå, bare fordi jeg hadde lyst, egentlig. Så, ja. Begynte å se på det igjen på Viafree. Men jeg har egentlig sett det før, men jeg synes det er litt artig å se det opp. Så da har jeg bare satt kamera på kamerastivet, og så skal jeg sminke meg litt. Jeg kommer nok til å speede det opp litt, for det kan fort ta litt tid. Men jeg kan i hvert fall begynne med å vise dere hva jeg bruker av liksom kremer og sånt da, før jeg sminker meg. Det jeg i hvert fall bruker er Biotime Aqua Surge Total Eye Revitalizer. Ja, den kremen her i hvert fall. Så jeg kan se i hvert fall den der. Den kremen bruker jeg. Og den tar jeg da bare under øyet. Jeg er veldig tørr på øyelokka, så jeg pleier å ta litt på øyelokka. Jeg vet ikke om det er riktig eller feil. Ikke hate hvis det er feil, men jeg har veldig tørre øyelokk, så jeg tar litt der også. Det er veldig tørr, spesielt sånn inni her. Så jeg er så sykt tørre øyelokk når det er vinter. Så tar jeg egentlig ganske lite krem nå, for det blir ganske mye da. Og så er den skikkelig kald og god. Det er så deilig. At den er så kald og god. Det er i hvert fall den jeg bruker så langt. Jeg gjør ferdig øyesminka først, før jeg går på huden. Og så smører jeg på hudkrem og sånn etterpå.
Så tenkte jeg i hvert fall at jeg skulle sminke meg nå, speede opp litt, sminke meg, og så kan jeg heller komme tilbake når jeg har fått på litt kremer og sånt, så ja. Da er kaka ferdig. Skal vi gå og se på hvordan den ble? Shit, det blir skikkelig kake her. Vaskemaskinen litt. Oi, da. Ja, det ble kake. Skal jeg ta den ut, så kan jeg vise dere. Som dere ser, så ble kaka litt godt stekt opp på toppen her, men jeg tenker at det kan vi vel bare skjære vekk, egentlig. Men, kanskje skal sjekke om den er ferdig. Den kniv og bare... Ja, den ser ferdig ut. Så. Ja, den ser ferdig ut. Nå sier jeg yes. Men som dere ser, litt brent på toppen, så da tar vi bare en kniv og bare skjærer det vekk. Da skal den stå og avkjøle seg, mens jeg går og fortsetter å sminke meg. Så kan vi gå først og sminke oss. Og forresten, jeg vet ikke om dere så det i sted, men jeg har hengt opp ballonger her, sånne vimpler. Som var insane lange. Altså den seriøst, de vimplerne her var flere meter lange. Og det visste ikke jeg når jeg kjøpte det, så resten ligger bak her. Og så har jeg bare knyt inn der. Så jeg skrev i 21, fordi Thomas ble 21 år. Så da skal vi ut og feire det i kveld, så det blir koselig. Spise middag ute. Som jeg skal spandere, faktisk. Så det blir koselig, så skal jeg fortsette å sminke meg, og så ses vi mer etterpå. Du vet at magnetpalett og saksa sitter fast. Jeg tar dette på lett her i stedet. Siden jeg har snakket, fordi jeg har måttet lade kamera. Ja, jeg har ladet kamera, og så har jeg sminket meg ferdig. Jeg er egentlig ganske fornøyd med looken. Hvis dere vil se litt bedre bilder av looken, så kommer jeg til å legge det ut på min sminkerelaterte Instagram. Julia Ma Makeup. Den er alltid linket ned i infoboksen. Så ja. Da får dere bare gå dit hvis dere vil se litt bedre bilder av looken. Men ja, siden sist så har jeg ikke gjort så mye. Jeg har bare kledd på meg. Jeg har bare på meg svarte bukser og en svart t-skjorte. Buksene er fra Ullared, og t-skjorta er fra Junkyard. Og ja, veldig spennende outfit, men veldig mye av de litt finere klærne mine er til vask. Så ja. Nå sitter jeg egentlig bare og venter på Thomas. Planen var egentlig at jeg skulle ta bussen ned til Elverum og møte han, men han ble litt forsinket på jobb. Så han er her nå om ikke så lenge. Og da skal han hente meg, og så skal vi dra på Milano. Så det blir koselig, jeg gleder meg skikkelig. Så ja. Og akkurat nå så sitter jeg forresten og ser på... Sitter jeg og ser på Riverdale, eller gårsdagens episode.
Fy faen, jeg har blitt så hekta på Riverdale nå. Riverdale, ja. Jeg har blitt sykt hekta på det nå, og fy faen, det er så bra. Så skal jeg fortsette å se på det, og så kan jeg prate mer når vi er i bilen etterpå. Du har sett på diesel siste. Det kan hende. Ja, nå er vi iallfall på vei til Milano. Nå har endelig Thomas kommet. Så da skal vi ut og feire bursdagen hans, eller litt sånn på etterskudd, da. Se på bussen. Man ser, ja, bussen så vidt. Berlisa. Der er bussen. Ja, vi snakkes etterpå. Bye! Vanlig kebab. Var det godt? Jeg har spist kyllingkebab. Veldig kleint. Jo, veldig kleint. Bursdagsbarna koser seg. Og nå kjeder han seg. Da har vi vært ute og spist, som dere sa. Og så lurte foreldra til Thomas på om vi hadde lyst til å komme innom en tur i kveld. Så vi dro dit rundt 9-tida, tror jeg. Og så har vi vært der helt til nå, og jeg er helt sinnssykt trøtt. Så nå skal jeg fjerne sminka, og så egentlig bare legge meg. Så det kan bli litt sånn kjedelig dag. Men samtidig, det var ganske spontan vlogg. Da blir det liksom ikke planlagt så veldig mye. Men dette er i hvert fall en vanlig dag for meg, da. Så ja, men da kan jeg få fjerne sminka mi, og så kan jeg liksom natta etterpå. Nå har vi da som sagt lagt oss, og jeg har ikke orket å rense ansiktet mitt eller noe sånt. Jeg har bare fjernet med sminke, for jeg skal dusje i morgen tidlig, så jeg skal heller rense det og sånt da. Og så er jeg veldig trøtt nå. Men jeg håper dere likte denne litt spontane dagsvloggen her. Jeg gjorde ikke sånn veldig mye spennende. Men ja, det er vel litt artig å bare følge med på en random dag i livet mitt. Så ja, så må dere gjerne gi videoen en tommel opp. Gjerne kommentere og abonner. Mine sosiale medier er da alltid linket i infoboksen. Og ja, så håper jeg ser dere i... Nei, så ses vi i neste video, ok? Ha det bra! Skal du si natta? Natta. Natta!